I Biform så har vi valgt å bruke monitor på alle områder hvor det er mulig. Så det betyr at vi bruker monitor på det meste i vår virksomhet, inklusiv regnskapsmodul, tiderapportering, stempling og det aller meste kjører vi i monitor. Ser store fordeler av det i forhold til å kunne jobbe med et felles register og samle alt av informasjon i ett system. For meg som produksjonsleder så bruker jeg monitor hovedsakelig på å ta ut rapporter, følger opp og følger KPI-er og tar ut alt fra regnskapstall til lagerverdier følger jeg med på og alt som har med salg og utvikling å gjøre.